Jeg ordet til nei til frontkollisjoner. Ærede komité, jeg heter altså Gunnar Grette, er styreleder i Nei til frontkollisjoner. Møter dessverre alene på grunn av møtekollisjoner som ikke var til å unngå for mine to kolleger. Det er utlevert, eller er under utlevering, et notat, et høringsnotat, som er foreningens høringsreaksjon til statsbudsjettet, og det får dere nå. Jeg følger det i, skal vi si, overskrifter, fordi tiden tillater ikke mer. Det heter innledningsvis at ca. 45% av alle drepte og hardt skadde i trafikken hvert år forårsakes av frontkollisjoner. Og det er hvert år mellom 300 og 400 som drepes eller blir hardt skadd i frontkollisjoner. Og det må kunne reduseres, og det kan reduseres. Det er nemlig helt enestående positivt at vi har et slikt middel som vi har, nemlig midtrekkverk, som kan sikre mot den type forferdelige ulykker. Og da er det helt eiendommelig at vi opplever igjen et meget svagt budsjettforslag, nemlig bare 17 kilometer midtrekkverk på to- og trefeltsveier, som det står i første avsnitt. På tredje avsnitt så sier vi da at det er i NTP oppgitt på side 276 følgende diverse såkalte røde veier, som til sammen utgjør 425 kilometer vei, og som altså angis i NTP å være da veier som virkelig har behov for midtrekkverk og sikring. Og det blir, hvis man bruker dette da årlig års, så er det 42 kilometer per år. Og det skulle bli da noe helt annet enn det som er i tabell 61 på side 61 i budsjettet, hvor man bruker oppfølgning på 81%, 88%, som ikke er tilfellig hvis man bruker de tallene som ligger innenfor NTP. Og på det grunnlag så fremmer foreningen det forslag som står i notatet, og jeg siterer punkt 1. Nei til frontkollisjoner foreslår at foregående års etterslep, og da snakker vi om etterslep i budsjetteringssammenheng, tas inn i budsjettet for 2012, slik at vi kommer opp på nivået røde veier i henhold til kartene i NTP 2010. Grunnlaget er 42 kilometer per år i henhold til NTP, til sammen 85 kilometer for to år. Justert budsjett midtrekkverk for 2010 ble 16,5 kilometer, og for 2011 25 til sammen 41. Og da blir det et etterslep på 43,5, og det fører da til at vi får igjen 43,5 og 42,5 til sammen burde budsjetteres for neste år med 86 kilometer. Det er ikke mer enn en moderat anvendelse av NTP. Punkt 2. I tillegg foreslår vi at Samferdselsdepartementet får i oppgave å utarbeide en ny oversikt over de største verste ulykkestrekningen for 2000 frem til og med 2010. Og denne oversikten skal danne grunnlag for en forpliktende tiltaksplan med klare prioriteringer og med gjennomføringsdato for ferdigstillelse av ulykkestrekning til møtefri og sikre veistrekninger. Dette er nærmere begrunnet også på side 2. Jeg tar hovedpunktene fra Nasjonal transportplan, altså på annen del av side 2, hvor det da sies at denne Nasjonal transportplan burde i det minste følges. Og på side 15 annen spalte i NTP står det, citat, innsatsen i veisektoren vil man med andre ord føre til 230 kilometer riksvei bygges ut til firefeltsvei, 750 kilometer riksvei blir utbedret med midtrekkverk og mindre trafikktryggleiksutbedringer. Sitat slutt. Dette overstiger de 425 som jeg nevnte innledningsvis, og de ligger langt over det som budsjettforslaget nå innebærer. De tallene som står der under, jeg skal ikke gjenta dem, for de står der for dere, de ligger altså da langt under det NTP måtte innebære. Heter videre, Statens veivesen har lavet en tiltaksplan for trafikksikkerhet. Denne ligger under NTP for 2010-2019. Allikevel legges denne til grunn for budsjettet, ikke NTP-nivå. Det kan ikke være meningen å undergrave Nasjonal transportplan når det på 275 NTP heter, citat, som et ledd i den økte satsingen på
møteulykkesreduserende tiltak, gir samferdselsdepartementet Statens vegvesen i oppdrag å utarbeide en tiltaksplan for forebygging av møteulykker. Meningen må være at denne tiltaksplan skal ligge på et høyere nivå enn konkret angitt NTP, ikke på et lavere nivå. Slik at det er den eiendomlighet at man har så å si byttet plass for midtrekkverk og markert midtmarkering, altså disse brede ruglefeltene, de har liksom byttet plass, og dermed så får man altså et nivå som Statens vegvesen bruker og som ikke stemmer med NTP. Innledningsvis, skal vi se hvor mange minutter har jeg igjen? To? Da du faktisk brukt dine fem minutter allerede, Gunnar, så ja. Hvis du vil ha en kort sluttkommentar, så kan du få det, og så går vi videre til. Da var det til første avsnitt på side 2, som der står de poenger som er. Og så viser jeg til avsnitt om ÅDT, hvor vi har 8000 i dag. Det foreslås 6000 nå fra veiledelsen, det er positivt. Det mangler de 4000 som man har i Sverige. Og jeg slutter da med det som står med fete typer, og som vi mener ærlig. Den tragiske, mangelfulle linjen som følges med hensyn til satsing på midtrekkverk som sikring mot frontkollisjoner, viser at penger settes over menneskeliv og skade. Det er etisk uforståelig, og det er enda mer uforståelig fordi innsparingen ved å unngå drepte hardt skade, og skade overstiger omkostningene ved å sikre mot frontkollisjoner. Vi mener at rene og klare ord er det som trenges her. Takk. Tusen takk. Det var i hvert fall regnet.